Ja, da jeg tilbake litt lenger ned i lia igjen, og fant hytta til slutt. Den var ikke så langt unna et utgangspunkt jeg var i stad, men man går rett forbi den, altså. Den er så vanvittig godt igjen. Det er jo folk som bor der fra tid til annen, og det var ikke noe unntak i dag. Det var en eldre kar som har slått seg til ro der, og det er morsomt at det er sånne steder oppe i skauen som er, det er så nært Oslo. Og så likevel så er det samtidig så langt unna. Så vanskelig å finne. Så nå er jeg fornøyd. Jeg har funnet hytta som var godt gjemt. Jeg har også funnet noen flotte stier som jeg definitivt skal komme tilbake til. Og jeg har lyst til å komme tilbake hit ganske snart også, bare for å se litt hvordan jeg er i hytta og oppdage litt mer. Men nå skal jeg nyte sola og de flotte singletrack-stiene som går nedover til Maridalen igjen. Bare nyte livet.